Ja, en ny barnebok fra tidligere Nobel-direktør Geir Lundestad avslører at Tommy Jagland ikke klarer å kle på seg selv. Stemmer ikke det, reporter Sturle Vik Pedersen? Jo, det stemmer, Markus. Boken viser tydelig at Jagland tar buksen på hodet, og at han tisser opp i flosshatten til kongen. Ja, så nettopp fordi at kongen tidligere da, i boken har tullet med at Jagland sin bleie er en flosshatt. Ja, og fordi at Jagland er så misunnelig på hovedpersonen Lundestad, som klarer å gå på do alene. Hvorfor kommer denne boken nå? Det er fordi at Lundestad ønsker å nå nye grupper med budskapet om at Jagland er komplett udugelig. Da sier vi takk til deg, reporter Sturle Vik Pedersen. Vi tar en liten pause her på 58 Nyhetskanalen, og når vi kommer tilbake så skal vi høre at de fleste tilfeller av face rape skjer i nære relasjoner.